because Norway's in a great position to be a national innovation hub, I think, because of the high degrees of electrification in the society, and also because of the general education level and the interest, the manifest interest in low carbon technologies and hitting Paris targets. Vi har jo et fantastisk konkurransefortrinn ved at vi har et kraftproduksjonssystem som tilnærmet helt fornybart. Og på toppen av det så har vi mange folk med god utdannelse og veldig bra holdninger til innovasjon i Norge.